Hei, jeg heter Marianne Kjentetvik, jeg jobber i Sintef og jobber med et spennende prosjekt om utslippsfrie byggeplasser. En utslippsfri byggeplass er en byggeplass som ikke fører til noen direkte eller indirekte klimagassutslipp gjennom byggeaktivitetene. Og spørsmålet er om dette er et viktig tema å forske på videre. En av grunnene til at Sintef ser på dette er at bygg- og anleggsnæringen er ansvarlig for 1% av klimagassutslipp på nasjonal basis. Og dette tilsvarer 660 000 tonn CO2-utslipp hvert år. Utslippsfrie byggeplasser kan derfor være en del av løsningen. Det som er ekstra spennende er at Oslo kommune har kommet som den første kommunen og etterspør både fossilfrie og utslippsfrie byggeplasser. Ser vi nærmere på hvor disse utslippene kommer fra, så står transportsektoren for brorparten av totale klimagassutslipp i Norge. I Oslo kommune tilsvarer dette 61% av totalutslippene. I Sintef har vi derfor jobbet for å kartlegge de ulike drivende, barrierene, utfordringene og mulighetene knyttet til byggeplasser. Dette kan være med på å forenkle det praktiske implementering av effektive tiltak for å få ned klimagassutslipp. Et spennende eksempel på dette er administrasjonsbygget på Campus Evenstad. Dette er en av de første byggene som kompenserer på alle utslipp knyttet til materiale, energi og byggefasen. Dette er ikke noe Sintef gjør alene, og vi har derfor involvert aktører fra hele verdikjeden i bygg- og anleggsnæringen. Og dette inkluderer blant annet Omsorgsbygg, Naste, Skanske, Bellona, Diffi, bare for å nevne noen eksempler. Selv om vi har gått i gang med prosjektet om utslippsfrie byggeplasser, så har vi en veldig lang vei å gå. Det vi har sett gjennom arbeidet vårt er at det er et stort behov for kunnskap om hvordan man kan tilrettelegge for utslippsfrie byggeplasser. I tillegg er det behov for ny teknologi og å optimalisere de byggeaktivitetene som foregår på byggeplasser. Det vi kommer til å se videre på inkluderer avfallsfrie byggeplasser, utslippsfrie anleggsmaskiner, transport til og fra byggeplasser som utslippsfritt, og hvordan man kan også overføre kunnskapen fra byggebransjen til anleggssiden.